I Kultur Drikk legger vi ut på eventyr etter de deiligste dråpene verden har å by på. Vin, brygg, ildvann og alt annet som er verdt å leske gan med. Velkommen til Belgia, et av våre favorittland når det gjelder mat og drikke, ikke sant, Finn Erik? Absolutt fantastisk å være tilbake. Ja. Og vi har jo vært heldige å få vært her mange ganger, både når du har sett på mattradisjoner og ikke minst drikke. Ja. Og millionspørsmålet, Jon Kåre, hva er de kjent for i drikkeverdenen her? Her er de kjente for øl. Vi har jo laget masse saker der vi har fokusert på maten og så noe godt drikke til, og som oftest har det vært vin. Men hvis jeg sier mat- og øl-kombinasjon, hva tenker du da? Vet du, da tenker jeg at det har jeg sett mer og mer på restauranter hjemme i Norge. At restauranter tilbyr en ølmeny, rett og slett, til maten. Øl til mat, det er ikke noe som vi har gjort veldig mye. Nei. Så vi har rett og slett gjester på vei. Ja. Da synes jeg rett og slett vi stikker og tar imot dem. Ja, la oss gjøre det. Hei, folkens. Velkommen, velkommen. Med oss fra Norge har vi 3 spesialister på mat og drikke, som i denne episoden skal hjelpe oss å komme frem til gode mat- og ølkombinasjoner. Vi skal besøke en rekke anerkjente bryggerier og smake oss igjennom ulike typer øl som kan ha matpotensiale. Vi skal bli kjent med landets ølhistorie, og til slutt skal våre 3 gjester lage en festmeny der de forsøker å sette øl til rettene. Det er jo nydelig. Ja, dette er for meg dagens beste lunsj så langt også. Jeg heter Ove. Jeg bor i Bergen og er vinkelner. Og for et par år siden, ca. 6 år siden, så lagde jeg også en kompis. Vi lagde en vinbar i Bergen som heter Don Pipo. Jeg heter Gunnar Jensen. Jeg jobber på Mathallen i Tromsø. Kjøkkensjef, medeier her. En gammel ølelsker. Mitt navn er Rolf Bergesen, som alle hører fra Bergen. Jeg er kokk og ølnerd. Belgia er jo det er kanskje der jeg har de beste ølerfaringene mine. Vi lagde et prosjekt som heter Beer Makes Dinner, der vi paret massevis av øl med forskjellige retter som vi lagde. Mye prøving og feiling og finning av øl og smaking og sånt. Veldig, veldig lærerikt, veldig interessant. Og da fikk jeg litt sånn øynene opp for hvor stilig du kan pare mat med øl. Før gutta slipper til på kjøkkenet skal vi besøke 6 bryggerier, alle med sine spesialfelt innenfor brygging. Først ut er Broveri Dreifontein, som spesialiserer seg på øltypen Gøse, som igjen er et produkt av et øl man kaller for lambic. For det første er det spontangjæret, det vil si det er ikke tilsatt noe som helst gjær. Det er en veldig, veldig syrlig øltype, og en lambic er en helt flat øltype egentlig. En Gøse, det er det som skjer når du tar forskjellige lambic med forskjellig alder og setter de sammen, og så gjærer de på nytt i flasken så får du ekstra bobler oppi det. Jeg tror for dem som ikke vet hva de drikker og får en lambic, så vil de nok tro at dette kanskje ikke det er ikke det som du tenker som øl. Gøse er en såkalt surøl som skiller seg fra all annen type øl. Ølet smaker surt og har ofte preg av sitron, epler, fjøs og skarpe oster. Det høye syreinnholdet gjør dette til en favoritt hos mange kokker. Det er kanskje det du blir mest glad i som kokk i hvert fall, og du kommer til at hei, dette kan vi bruke i mat, vi kan lage noe mat som passer veldig godt til surøl i hvert fall. Gutta smaker gjennom en rekke forskjellige Gøse, og ideen til hva som skal lages sitter løst. Altså du kan kjøre på med fett her, altså. Det har ingen problemer med all den sinnssyke syrligheten, så det går bra. Jeg tenker litt sånn sjømat, kanskje på skalldyrssida. En feit, langtidsbakt svineribbe sammen med noe fermenterte grønnsaker tror jeg kunne vært en god begynnelse. Godt fornøyd plukker de ut noen favorittflasker og setter kursen mot neste bryggeri i dette tradisjonsrike øllandet. Belgia har lange og rike øltradisjoner, men en er ikke helt sikker på hva tid ølet kom her til. Det en er ganske sikker på er at det var munker som tok med seg ølbrygginga til dette området her. Ølbrygging det er like gammelt som vår egen sivilisasjon. Første gang vi vet det ble brygget øl, det var i Mesopotamia for 9000 år siden. Og ølbrygging det var en del av husholdningen, så de første bryggerne det var kvinner.
I middelalderen så var det munker som holdt bryggetradisjonene I hevd. Dette var fordi at vannet var såpass forurenset at det var farlig for folk flest å drikke det. Så I stedet måtte de drikke vann som var blitt brygget. Og I Sør-Europa var det vin som ble brygget, mens her I nord var det øl som ble brygget. Nå er vi altså på Glasentåren, pittelite bryggeri utenfor Brussel, med en fantastisk karakter av en brygger. I'm not a chef, but beer is a little bit cooking too. I see in Belgian restaurants, one of our beers is often used with fish and all things living in the sea. And that's our wheat beer, Jan de Lichte. It's a beer we brew today. Why they love it in the kitchen? Because it's with spices in it. So we need to taste. We need now to taste. Ølene til bryggmester Jeff van der Steen hyppig brukt på belgiske topprestauranter, så her bør det være et annet tips å ta med seg. Gutta får smak på utvalgene har tilgjengelig, og får I samme slenge med seg litt generell livsvisdom. It's not because when it's gone immediately. A man should know. A beer must be like a woman. There must be some secrets left. Han den gale professoren fra Tilbake til fremtiden. Jeg litt målløs akkurat nå, for dette jo bare helt fantastisk. Det jo antageligvis det beste hveteølet jeg har smakt noen gang, eller hvitvin. Hvis vi skal tenke mat på det her, så tenker jeg litt sånn veldig fyldige retter. Han lager øl med en utrolig luksuriøs munnfølelse, sånn rikt og deilig. Så du må lage noen ting som gleder hjertet ditt. Eventuelt så kan man bare kose seg med det her ølet, for det sånn, du blir bare skikkelig glad. Når man skal velge vin til mat, det noen enkle kjøreregler som kan være grei å ta med seg. Kraftig mat trenger kraftig vin, mens lett og lys mat kler best vin med samme karakter. Til desserter og søte serveringer trenger du en søtvin. Og champagne, ja det går til nesten alt. Men hvordan det da med øl? Hvis du skal begynne å kombinere mat og øl, så det samme som med vin. Du trenger ikke tenke så veldig mye, men du må konsentrere deg. Når jeg skal pare øl og mat, så det et par ting som viktige. For det første, intensiteten I ølet må på en måte matche intensiteten I maten. Altså det som vinfolkene kaller for vekt. Så det første du skal gjøre rett og slett å analysere den maten du Hvordan den maten? Den syrlig? Den feit? Blir den til underveis? Så det jo enda gøyere, for du må også analysere ølen. Siden gutta enda ikke vet hvilke råvarer de får utdelt til matworkshopen senere, går de bredt ut og sanker inn alt de tenker bra matøl. Og neste bryggeri har nettopp det, en enorm bredde I antall øl. Nå vi med på duell mot Gatt. Altså, jeg har drukket en del duell, men jeg visste ikke at de eide så mange andre bryggeri da. De brygger noe sånn som 130 millioner liter øl I året. Det jo et stort hus dette, og de har mange bra stiler. Jeg tenker det blir en tøff lunsj. Med seg på smakinga har de Brecht Terryn, som ølsommelier, eller Specialty Beer Consultant, som titelen hans ved bryggeriet. What you can keep in mind, you can go two ways. You can harmonize, so flavors that go together, sweet with sweet, bitter with bitter, Belgian endive with some IPA beer, by example. That is the easy way to go. Then also you can make a challenge and go contrasts, like greasy ingredients with a sour beer. By example, some roasted or baked foie gras with beer of mixed fermentation, like our Liefmans Hodenband. And then you make it very interesting because you have more flavors that are playing in your mouth. And this is the beer I told you that has been dry spiced. After the boiling, this cardamom, ginger, coriander, a little bit of orange and lime. Very elegant. Yeah, it is. Wild Joe. So this is one that is very interesting, I believe. Veldig mye interessant øl. Alt fra de amerikanske bryggeriene deres til IPA-varianter, som jo kanskje litt sånn utradisjonelt belgisk.
De leker ikke øl. Hele 14 forskjellige øl, det jo i seg selv nok så utfordrende. Jeg er veldig glad at vår sommelier her har funnet ut at spyttebakka en god ting. Brouwerij de Koning, Antwerp, a triple beer. A little bit of nuts flavors we have, almonds. Veldig mye av det vi smaker, så det sjømat, jeg tenker. For vi har gått gjennom en del lyse øl, nå vi over på en litt sånn mørke side, men fortsatt så tenker jeg fisk. Belgisk øl regnes som verdens beste matøl, og noe av grunnen til det den særegne bruken av krydderier i bryggeprosessen. En tradisjon med spor helt tilbake til middelalderen. På denne tiden tilsetter man noe som heter gruit til ølet. Dette rett og slett en krydderblanding som skal gi smak og karakteristikk til ølet. Denne krydderblandingen den varierte fra brygge til brygge og sted til sted, dermed fikk man mange lokale variasjoner. Denne krydderblandingen kunne bryggerne kjøpe rundt omkring i såkalte grythouses, mens munkene, de slapp unna. De begynte å eksperimentere med humle. Og i det 11. århundret var det munkene i Affiglem som først introduserte humle rundt omkring til klostrene i Flandern. Humle ble etter hvert lovpålagt i hele det tysk-romerske riket av keiser Karl den 4. Men her i Flandern fikk de fortsette å bruke gruit. Dermed fikk vi en større variasjon i bryggetradisjonene akkurat her i området. Matworkshopen, der gutta skal forsøke å presentere gode mat- og ølkombinasjoner, nærmer seg med stormskritt. Men først besøker de hipsterbryggeriet Brasserie de la Seine, som får blandet mottakelse av gjengen. Tørt og humlet og bittert vanskelig å bruke og pare med mat. Det går, men du må lete litt. Alt som veldig humla har litt utfordring, i hvert fall hvis vi skal bruke det i matlaging. Deretter en kjapp tur innom De Kroon, som havner i gata. Spennende og interessant. Morsomt, absolutt. Før de til slutt lar seg imponere hos Rodenbach, som spesialiserer seg på flamsk red ale, som de lagrer på digre eikefat. Det virkelig bare en stor opplevelse. Det bare digg, det et jævlig godt øl. Deilig, lettdrikkelig, lett fin syre. Et av de 10 beste ølene i verden. Greia, ølet her jo bare sinnssykt godt, så det må bli bra uansett. Må smakes, må oppleves. Høy syre midt i midtpartiet. Klokkereint ut. Epler, pærer, masse kirsebær. Modne, deilig, saftig kirsebær. Kirsebær og masse frukt. Det helt utrolig øl. Fy faen. Glad og fornøyd, og med kofferten full av øl, det nå klart for selve matworkshopen. Ja. Fint med vår, ha? Veldig, veldig deilig. Ja. Står her på den belgiske landsbygda, og det jo en ganske spennende mission de har vært ute på, gutta nå. Hvordan synes du de har klart seg? Jeg synes de har vært veldig flinke. Det som jeg synes veldig spennende, at de med en gang går inn, og så det å tenke på kombinasjoner. Ja. Hva mat kan du ha til dette her? Ja, jeg veldig spent. Nå vi på en kjempeflott gammel gård som gjort om til et hotell. Ja. Og her har det rigget seg til kokkelering. Dette blir bra, vet du. Ja, dette blir bra. Gutta skal lage en 8-retters meny der de skal forsøke å matche mat og øl. Menyen som følger. Crostini med ål, crostini med sopp, klassisk tartar, reker i gøsemajones, smørstekt flatfisk med asparges, kanin kokt i gøs, indrefilet av svin og sylta sopp, og en dessert på redusert fruktøl og crème fraîche is. Nam-nam. Det jo et fantastisk utvalg av råvarer. Masse fine lokale produsenter. Kjempegøy å se hva som skjer med alle de gode ølene vi har, og alle de fine råvarene. Det jo de råvarene vi også har tenkt på og ønsket oss litt når vi har diskutert hva skal vi lage til de her ølene. Menyen blir bra. Matworkshopen arrangeres av Vapas, et konsept som spesialiserer seg på øl og matmatcher. Thank you. Ove, smake, prøve, teste, smake mot øl, så han den analyserende parten i alt det her. Smakte vi ål sammen med øl, og da synes jeg at den røkte delen av ål tok litt vel mye plass. Så da har vi justert på det, og jeg har justert på det med å marinere den ål i litt ingefær og litt lambic eddik. Knallgodt. Det ikke så oljete som jeg hadde tenkt. Nei. Det godt.
bitterheten fra ølet, begge seg godt med fedmen, så vi balanserer hverandre ut. Helt ny opplevelse av ølet. Ja, Vellykket. kjempebra for en start. Vi var jo enige om at vi skulle bare ta en litt vanskelig øl å jobbe med og se om vi kan få til. Og disse her trippel-IPA-tingene er en utfordring. Utrolig spennende. Ølet løfter maten og motsatt. Ja, helt fantastisk. 2 veldig små crostini-retter, men veldig enkelt å sette sammen, veldig enkelt å servere når gjestene kommer. Dette har jeg trua på, altså. Ja, det ser deilig ut her. Sopp. Ja, stekt. Jeg kunne levd på stekt sopp. Ja, faktisk, jeg er helt enig. Så det er god sennep i bånn, sylta rødløk på toppen. Egentlig bare gode ting her, altså. Egentlig en litt sånn høstrett for meg. Ja, sant? Oi, og den sylta rødløken på toppen. Fantastiske kombinasjon. Og så er det dette hipsterølet. Det er hipsterølet. Jambe de bois. Det var ikke du så veldig positiv alene, i Jeg hvert synes fall. det var for mye humle. Ja. Ja, det var ikke så verst, det. Nei, det var ikke så verst. Det tørker liksom opp munnen. Ja. Ja, veldig sånn palate cleanser. Ja, virkelig. Wow. Men det var en positiv overraskelse, altså. Ja. Det, til en sånn, litt sånn rik rett til dette, så er det helt perfekt. Mye smør. Veldig basic, enkel oksetartar med litt soya og litt smør, også i vinagretten. Biff tartar, men jeg har stekt den lett på innesiden. Og det er veldig godt. Masse gode smaker fra en rå... Ikke pepper og olivenolje. Spennende. Med en gang så føler jeg at den takler det bedre enn hva den forrige retten. Når det er sagt, det er vel mye kirsebær igjen her. Ja, det er det. Jeg føler På et tidspunkt så tenkte jeg, nå blir kirsebærene mer, nå blir det gøyere. Men så forsvant retten litt grann. Så jeg tror gutta er blitt veldig glad i dette ølet. Og da er det sånn, vi må få det til å passe til et eller annet. Det er ganske syresterkt dette ølet her, så vi trenger liksom litt fedme for å balansere det ut. Det som er morsomt og viktig når man koker til øl, er jo å hele tiden teste øl mot ingrediensene. Det er hvordan denne østersen liksom ligger der, men det er ikke så mye i veien. Nei. Og til dette en Rodbach Alexander. Det er da med kirsebær. Ja. Men da kan kanskje en øl blir litt for dominerende. Ja, jeg synes det også. Kanskje drepte litt reken og østersen. Gjorde det. Så der har de ikke truffet helt, altså. Er det en ingrediens eller en komponent i retten din som ølen ikke funker til, så vil det ødelegge hele retten. Pannestekt rødsprette som vi gjør med liksom klassisk hollandesaus med en gøsreduksjon. Prøve å bruke gøsen ganske mye i det her som syre. Og så serverer vi med også sylta hvite asparges. Wow! Dette så godt ut, da. Men gutta sa det, de vil ikke pynte med så mye blomster og grønt og sånn, for de er redd for at det skal krasje med øl, altså. Så delikat. Vi har 2 øl her nå. Begge 2 en blond. Ganske høy i alkohol. Prøve. Glassen tar den først. Yes. Det er bra. Det er godt. Det er veldig godt. Det er det, altså. Fytti grisen for det ølet her er helt sjukt. Sinnssykt. Strålende kombinasjon, altså. 2 øl, samme rett. Men samme sort øl. Ja. Jeg synes kanskje nesten at den der var hakket bedre enn den til maten, altså. Ja, den rensker litt opp. Jeg synes han mangler litt karakter i den. Ja. Blir så lykkelig av god mat. Wow. Rolf er jo en kaninmann, holdt jeg på å si. Han er jo på den kaninen, den litt røffe, tunge gøsretten, som jeg tror blir utrolig spennende. Da. Oppi kjelen med masse gøs, løk og sopp. Og litt urter, litt bladpersille, litt timian. Nå skal den bare stå og godgjøre seg, og så kjøre på med mer smør og sennep. Den store kaningryta til Rolf. Ja. Så har han kokt det i gøset, og så har vi gøset i glasset. Så dette var spennende. Ekstremt karakterfull sky. Deilig. Syrlig. Ja, syrer. Jeg vet ikke om det blir for mye syre, altså. Her. Ja,
Jeg tror det kommer litt an på hva bit du har i munnen. Ja, jeg har hørt det. Det dominerer litt for mye for meg, gøsen, i forhold til maten. Ja, gjør det. Det er ikke fett nok. Nei, jeg tror jeg er helt enig i det. Jeg visste ikke kanin var så magert. Men det er tynn og tynn. Gøy å smake, var det. Gøy å smake. Generelt så går det jo an å snakke om enkle prinsipper. Altså lyst øl til lysmat, type fisk, fugl, sånne ting. Mørkt øl til rødt kjøtt. Veldig gøy, ikke sant? De har på en måte en workshop seg imellom. Og et godt tips til folk der hjemme. Gjør det samme hvis du er glad i øl. Kjøp masse forskjellige øl, masse råvarer, og ha det som en kveld. Ikke sant? Ja, det er kjempekjekt, og så får du spise godt og drikke godt i tillegg. Vi har en Rodenbach Character Rouge. Ja. Det er jo det røde ale som er så kjent. Men jeg har også hatt i helt på slutten kirsebær, bringebær og tranebær. Himmel og hav. Dette er jo nydelig. Dette var for meg dagens beste lunsj så langt. Altså. Det var helt fantastisk. Dette var kjempegodt. Dette er et utrolig godt øl i seg selv. Ja. Rodenbach viser å være virkelig en klasseprodusent. Virkelig, altså. Jeg er veldig imponert av Rodenbach, altså på en måten du lager en flamsk rød øl. Det jeg synes Rodenbach gjør som skiller seg ut, er at de har, fra de andre belgiske bryggeriene, er at de har fokus på en type øl, og den gjør de sinnssykt godt. Liefmanns, den sånn sitrusgraniteten, har noe ananas og litt sånn dype smaker der, som vi lager som en granité. Grønn final. Ja, på toppen her er det en... Det er en granité. Granité, ja. Fancy kokkeord for slush. Dette er en god gammel slush. Basert på den her, Ja, rett og slett. det er en gul frukt. Rød øl. Så det er uten vinpairing, men da ølet på toppen. Wow! Det var godt. Ølet i frossen form her da, Ja. står jo veldig godt til fedme det i crème fresh-isen. Nei, det var godt, altså. Åh, Ja, her har vi de. herregud. Da vil vi si tusen takk for følget. Det har vært fantastisk gøy å ha dere med. Håper dere har hatt det gøy, dere også. Vi hadde veldig gøy. Jeg tror det er viktig å si tusen takk for mat. Og så håper jeg at seerne hjemme er inspirert til å lage seg en liten sånn workshop som dere har hatt. Det kommer jo jævlig mye artig ut av det. Alle oppskriftene finner dere på kultur.no. Stemmer. Vi ses vel igjen. Ja, Det håper vi gjør. Snakkes. Ha det Takk for bra. følget. Det må være litt grann. Ja, det er bra. Ja. det var kjempegodt. Ja, sånn.